Nå ser vi isbjørn binde med to unger. Fantastisk. Hvordan kunne det vært? Nei, vi er nok en 600-700 meter unna. Ja. Hvor er vi nå? Nå står vi ut på havisen i Moenbukta på østkysten av Spitsbergen. Ja. Nå er vi på Villa Fredheim. Det her han Hilmar Nøys har hatt 38 overvintringer i Sassendalen på Svalbard. Hva han gjorde det? Han fangsta mest på rev, så litt på fugl og rein og isbjørn. Kapsjuls ved Tempelfjorden. Står og ser på båten som skulle vært innfrøset i isen. Ja. Innerst bak her så ser vi fronten på Tunabreen og Fompostbreen.